Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og det her er en litt annerledes måte å gjøre det på, men vi skal ha en first impression i dag, så vi skal gjøre det litt sånn vlog-stil. Men vi skal teste de her. Det er L'Oréal Paris Sexy Balm. Sexy Balm. Og jeg har i fargen 109 Such a Babe. Og jeg har 103 As If I. Ja. As if I. Det står... Nei, as if utropstegn er det okay. Det står i bånd her at det skal være sheer. Ja. Så jeg vet ikke helt hvor mye farge det gir, men vi kan jo i hvert fall sjekke. Skal vi se hvis Guro kan hjelpe meg å ta korken. Ja, du har speilen der. Det har jeg. Den ser da sånn ut. Og så, hvis Guro holder telefon. Nifty, nifty. Så bruker jeg speil, og så tar jeg den på. Han er ikke helt sheer, det kommer litt farge. Mm. Jeg vet ikke helt om jeg... Å, gule maler, hva er det det her lukter som? Vet ikke. Det er et eller annet som minner meg når vi var små. Noe leke eller noe. Ok. Jep, som My Little Pony. Ja, takk! Jeg vet ikke helt om jeg synes det lukter så veldig godt, men... Det gir jo, altså jeg synes det var ganske bra med farge, da. Ja. Sånn. Nå spørs du jo hvor lenge han holder av gangen sin. Det her er jo ikke en, altså det er jo en balm. Så han holder nok ikke sånn ufattelig lenge av gangen. Men sånn førsteinntrykket sånn med farge og sånn, så synes jeg det var veldig bra, ja. Ja. Jeg har den fargen her, en litt sånn mørk, rosa, beige-ish farge. Gi litt farge den nå. Lukter den nok likt, eller? Ja. Ja. Han er ganske tjukk. Ja, du merker at du har noe på leppene, det gjør du. Men jeg likte den. Så da har vi tatt på vår L'Oréal Paris, hva kalte vi den? Sexy Balm. Sexy Balm. Så får vi se hvor lenge vi holder. Vi tar oss, nå skal Guro ha en time på sykehuset, så vi kan ta oss og oppdatere når hun er ferdig der. Ja. Og det er cirka en times tid til, så kan vi se da hvor mye farge som er igjen, holdt jeg på å si. Ja. Det er nå en og en halv time siden vi tok på Sexy Balmen, og jeg synes faktisk at jeg har overraskende mye farge igjen. Og... Når jeg gjør sånn, så merker jeg at jeg fortsatt har produkter. Mm, jeg også. Det er fortsatt produkter igjen. Yes, så vi venter litt til, og så ser vi... Nå skal vi drikke litt og sånn. Ja, nå skal vi drikke og spise is. Så da ser vi hvordan det går etter det. Når vi spiste isen, da forsvant... Altså, jeg har vel kanskje et sånt hint av fargen, holdt jeg på å si. For jeg tror ikke leppene mine er så... rosa som de er nå, men når vi spiste isen så forsvant resten av fargen. Jeg kommer til å ta på meg på nytt, men jeg regnet vel egentlig ikke med at det kom til å holde gjennom is, for det er tross alt det er en balm, eller? Ja, det er jo ikke noe lipstain eller noe sånt nå, så jeg forventet ikke at han skulle holde, men jeg er veldig fornøyd fordi at til og med når han har gått av, så merker jeg det at det ga fuktighet til leppene mine selv når produktet ikke er på leppene mine, og det liker jeg, for det er liksom en veldig positiv ting da. Så når jeg gjør sånn her, så har jeg vel kanskje en liten følelse at det ligger et tynt lag til på, men det blir til å ta på nytt. Guro, du har vel heller ikke noe, skal vi se? Noe igjen? Det er borte, yes. Så jeg kommer også til å ta på nytt. Så vi tar på nytt, og så fortsetter vi å oppdatere dere. Da er det kvelden. Vi skal nå gå og legge oss og vaske og sminke og sånne ting. Men vi ville bare avslutte den her. Jeg må si at jeg er ganske imponert over den. Som en sånn oppsummering, den holder... Altså, den består sånn pratetest da, hvis man kan kalle det det. At den fargen blir ikke borte hvis du bare liksom... Han holdt jo i 2,5 timer, når jeg og Guro på en måte, da pratet vi ganske mye, og på en måte beveger lepper, og ja, dere skjønner hva jeg mener. Og det da holdt den veldig bra. Den holder ikke gjennom spising og drikking. Men det her er en lip balm, så selvfølgelig gjør den ikke det. Det var ikke noe vi forventet heller.
Men det er en sånn fin farge å bare tape seg igjen og igjen i løpet av dagen. Jeg vil si det at jeg er veldig imponert over hvordan leppene mine føles nå. Nå har jeg ikke tatt den på meg på nytt på hvert fall 4-5 timer. Og leppene mine er fortsatt myke. Jeg har ikke den følelsen at jeg fortsatt har noe på leppene, men altså jeg merker at de har fått fuktighet i løpet av dagen, så de er ikke tørre eller noen ting. Så jeg er absolutt kjempefornøyd med den her. Og ja, jeg vil si at den her er absolutt verdt å prøve, og jeg kunne gjerne tenke meg flere av fargene, for å være helt ærlig. Litt sluttanker om L'Oréal Paris Sexy Balm. Veldig, veldig fornøyd. Med tanke på at det er en balm, så hadde jeg ikke så veldig høye forhåpninger, egentlig. Eller forventninger, heter det. Men jeg synes fargen, altså han ga nok farge til at på en måte jeg følte at det var verdt å kjøpe noe med farge. Og fargen holdt bra så lenge man ikke spiser og drikker, men igjen, når det er en balm, så forventer man ikke så veldig mye. Da forventer jeg ikke at han skal sitte gjennom spising og drikking, for å være helt ærlig. Veldig fornøyd med hvordan han føles på leppene, og hvordan leppene blir etterpå. Så det eneste som er at jeg vet ikke om jeg ønsker meg flere farger av den her, for at jeg tror, så vidt jeg husker, så var det bare den her, og så den som Pia er, som jeg på en måte synes var noe i farger, for de andre var så lyse at de ville ikke gitt noe farge på grunn av fargen er så lyse. Men hadde det kommet flere av den her i farger som på en måte er litt sterkere, som jeg vet at hadde gitt noen farger til leppene mine, så hadde jeg helt klart vært interessert i å kjøpe flere. Men det beste er jo å dra i butikken og så swatche dem, så ser du hvilke farger du synes er best. Men i hvert fall, veldig morsomt å gjøre en first impression, og veldig fornøyd med den. Da sier vi bare tusen takk for at dere så på. Hvis dere har prøvd den her, så legg igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns om den, for det er interessant å vite om vi deler meningene, eller om vi er uenige om den. Legg også igjen en kommentar hvis first impressions er noe dere har lyst til å se mer av. Jeg vet vi har gjort noen, men vi har jo ikke gjort så veldig mange, så kanskje vi kan fortsette med det. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det bra!